Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til mitt kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så tilbake med Bull Battle på kanalen. Og vi er tilbake med en spesiell gjest, en av Norges beste marketbyggere som heter Sumarez. Hallo! Hei hei! Hvordan går det? Går kjempebra, hei. Ja, så fett, herlig. Ok, skal vi se, vi knaller på med Bull Battle Team, så du gir deg på det? Ja, hei. Supert, skal vi se, der finner vi Bull Battle Team. Ok, skal vi se, jeg er virkelig spent på hva temaet blir, altså. Jeg håper du har en spesiell strategi, for jeg vet ikke hvordan din strategi er. Nei, jeg vet egentlig ikke. Vi får bare diskutere og samarbeide, så forhåpentligvis går det bra. Håper det. Skal vi se, hva ble... Reagan. Ok, vi skal begynne med Reagan. Ok. Så hva er det første du tenker på når du tenker på Reagan? Jeg kan også tenke deg Call of Duty, men... Du tenker på det, ja? Ja, jeg tenker på det, ass. Jeg gjorde det. Men er du flink til å bygge noe andre våpen, kanskje? For jeg, sånn helt ærlig, jeg har aldri bygd et våpen før. Jeg har aldri bygd et våpen før. Nei. Nei, du kan jo sta, altså... Skal du se, hva forklare da, men... Ja, det er det. Hva tenker du da? Ja, akkurat nå så tenker jeg, hva tenker du? Nei, jeg tenker at kanskje du kan gå hvis du i alle fall har noen tanker på hvordan et våpen i alle fall ser ut i Minecraft. Så ja. Kan vi vel starte med det. Så, ja. Hva blokk tenker du brukt da? Hvis vi lager en person da, så kan vi ha en som holder en pistol eller et eller annet i hånden. Ok, tror du vi rekker på det på 6 minutter da? Ja, ja. Vi er 2 sekunder. Ok, greit. Det er en greie. Ok. Mm. Jeg kan godt starte. Ja, du gjør det. Bare si meg litt plukka, så kan jeg vel... Mm. Skal jeg være foten, eller? Ja, hvis du vil det, så kan jeg begynne på den andre foten, ja da. Ja, gjør det. Yeah. Skal vi se, ja, kanskje bostad skal være da? Skal være en blå, eller? Blå, cyan wool, blue wool. Mm. Kanskje rød? Ja, det fikk jeg fette. Bare fortsette deg oppover deg. Hvor lang tenker du skal opp da? Jeg vil egentlig ha hatt et tak innover deg. For å få litt å se mest mulig realistisk ut. Ok, ja, det skjønner jeg. Åh, ja, det har vært fett. Nydelig. Skal vi se her nå. Så fett. Litt sånn Superman-style, tenker jeg kanskje. Mhm. Yeah. Det tror jeg kan bli kult. Yeah. Skal vi se, skal jeg, eller kanskje, hvis jeg lager noe... Fykkefjell der, vet du da? Ok, ja, greit, ok. Vi tar det sånn. Ok, greit, vi gjør det. Ok, kjepp på. Ja. Altså... Jeg vet ikke, hvordan farge vil du ha på jakka eller genserne? Vi kan få til at vi tar kanskje hvitt innenfor her, så kanskje har den en svart jakke utenpå, eller en grå. Ja, kanskje noen knapper eller et eller annet. Ja, kanskje det. Det var ganske kult. Light grey ser ganske ut som, så vi kanskje kan ta svart. Ja. Hvis vi får til noe kult med det. Det kan vi vite. Herlig. Skal vi se, jeg prøver bare å duplikere det du har på andre siden her. Hvis jeg får til det. Åh, ja. Sånn skal vi ha noen knapper i midten, ikke sant? Ja, så blir det her liksom jakka da. Mm. Så blir det enda først da. Vi prøver noe sånt. Ok, så det her er knappene, og så skal vi ha en annen farge på skjorta da, i så fall. Ja, det kan godt. Du, okay. Hvis du vil ta deg ansvar for det, så hadde det vært veldig godt. Hvordan farge skal vi bruke da? Hva passer til rødt liksom? Jeg synes hvit passer til det, men da blir det liksom... Hvis du tar mørke, altså den lysegrå da. Lysegrå? Jeg kan ta den. Ja, den som er liksom litt... Den ja. Ah, nice. Dette tror jeg kan bli jævlig fett. Ja, hvis vi bruker tiden godt, eller altså, at vi får det. Jeg føler at vi bruker liksom hele tiden på å bruke... Nei, hele tiden på å bruke mann, ja. Til å få det skje sånn... Ok, men se her, vet du, nå er vi i alle fall et... Ja, se her da. Hvis vi begynner på hendene da, så hadde det vært... Kan du begynne på ham? Jeg hater ikke det. Nei, bare begynne på ham. Har ikke sånn å si. Jo, ass, det har det. Sånn. Nei. Det så litt ut som om han hadde sånn korsett på seg først. Det var det faktisk, det var dertig. Hva skjer da? Bøtter på den belte også. Det ser litt kulere ut, skulle du si. Mm. Der, herlig. Så begynner vi på inn her nå. Vet du hva? Ok da, så hvis du begynner å ta hodedelen da. Ja, jeg kan gjøre det. Jeg kan gjøre det, vet du. Det kan jeg. Jeg kan det, vet du. Det er bare... Jeg tror kanskje det funker best til å bare... bygge det du bygger på andre sider, da.
Ja, det er litt vanskelig da, sånn sett på tiden, egentlig. Mm, ja, det er sant, ja. That's true, man. That's very true. Hvis du vil lage gønner da, så kan jeg begynne på hodet bare for å lage et sånt enkelt hode. Ja, helt enig. Du klarer å lage et våpen, det håper jeg du klarer. et eller annet som stikker ut. Om det blir kul, det blir noe annet da, men ok. Nei, ja. Yes, vi klarer. Men vi kjører på, vi kompis, vi kjører på. Skal vi se da. Der, det er vel såpass ganske likt, og her skal være hunden, den er grei. Ok, skal vi se om noe, da tenker jeg på Reagan, tenker jeg på noe rødt. Tenker på mørkegrå. Så hvis jeg nå, skal vi se om noe, bruker... Det er sikkert det bare å flir av det våpenet her, men... Nei, men da, du kan ikke forvente noe mer, vi har ikke så god tid. Nei, vi har ikke det. Altså, nå vet jeg ikke hva jeg driver på å lage. Jeg tenkte liksom ringa på, så skulle det se litt kult ut, men det var egentlig bare gammel. Ja, den er grei. Skal vi se da, vi har liksom bare et halvt minutt her, liksom, så... Ja, vi har god tid. Pff, det er svart, det er her, synes man holder en sånn grå banan, vet du. Nei, herre Jesus. Synes man holder liksom en grå banan, liksom. Ok, skal vi se da. Ok, kjærpings nå, kjærpings, skal vi se da. Sånn, der, og så må vi ha... Vet du hva, vi gjør sånn her, vi. Jeg kan lage noe hatt eller noe på den fyren, han hadde vært litt. Ja, du får gjøre det. Det er så sur, jeg driver på å lage det, Simaris. Det går bra, kom igjen. Ja, tror jeg. Ja, det... Ja, tror jeg, det er bra innstilling, ja. Ja, tror jeg, vet du. Altså, jeg liker at jeg skal få oppgående med å lage, liksom, Reagan og liksom, vi lager jo mannen, liksom, så... Ja, vel. Dette blir jo fint. Veldig fint. Kan ikke forvente det mest på den tiden. Jeg tror ikke alle de andre heller kom med noe særlig mye. Nei, det er håpet sånn helt seriøst. De skjer med noe dårligere, ass. Det er håpet virkelig. Det blir kult her. Det er kjøres som en blomst. Så bruker du partikler, ikke sant? Det er 20 sekunder, kom igjen. Det kjøres som en blomst, giss. Blomst? Skjøp, jeg kjøres som en sånn blomst, det er bare jo. Ok, skal vi se partikler, hvilken skal jeg bruke da? Fort! Åh, seriøy! Åh, de har ikke øynene da, synes jeg. Skjønt, det er 5! Ja! 3, 2, ja, jeg blir klart det! Herlig! Uten munnen! Herlig! Supert, oi, se her! Ok, jeg minner meg noe om Star Wars egentlig, litt sånn niche. Ja, det var jo ok da. Det var jo ok-vartene da. Jo. Skjønn, her var litt stillere. Her skulle jeg gått med sånn her, vet du. Det her minner meg veldig om Reagan, egentlig. Ja, det her minner meg om Reagan, det her også. Det der bananen jeg laget. Oi, shit! Oi! Ja, du vet, det er bra at de ikke har sånne her våpen, ass. Jeg liker at de sitter på sånn made by, liksom. Jeg synes det er litt artig. Åh, den her var kjempekul. Ja, den her tror jeg det går med seerne, ass. Den her tror jeg... Ja, den her var jævlig fett, ass. Den her skal få en ganske... Den her var ganske episk, men den her var jævlig tøff. Åh, skal vi se, first attempt, fail, ok. Jeg synes det er en snegle, kiss. Eller kanskje ikke, jeg vet. Ja, det minner meg litt om en snegle, ja. Ja. Det her er... Jeg tror faktisk den her, nei, jeg synes den her ser faktisk bedre ut i min nå, jeg. Ja, det er. Det her vet jeg ikke hva er. Det er litt, altså det er en sånn halvveis en gønn, men jeg vet ikke, Sørne. Ja, den var litt sånn halvveis, ja. Jeg kan bli spent på å sjekke, ok. Det er Pac-Man. Pac-Man, ja. Og så har han en enkel Reagan stuff. Og her, oi, daven. Kissen her er bæs, altså, han her er savage. Skje på fjørnet her, da. Ja, ok, måtte ned. Han var egentlig ikke fedt, da. Det ser jeg det. Kanskje, ja, kom igjen, du, oh, what good, please, what good, ja, herlig, what good, herlig, kom igjen, du har, nei, poop, herregud. Men altså, vent da, vi kom på andre plass, det er jo superbra. Det er jo superbra, vi kom på andre plass. Det var jo, ja, nice, herlig. Det er innenfor. Ah, så fett. Den her var jo overraskende bra, da. Den her var jo dritstillig. Jeg synes det. Nei, men vet du, jeg må si tusen hjertelag for stoffionen her. Det har vært veldig artig om du kunne ha klikket på en like om å sjekke ut Simaris. Du finner ja, i beskrivelsen. Ja, det er ikke så mye å se det, men... Nei, men det kommer folkens, det kommer mye da. Det kommer. Det kommer mye da, altså. Jeg lover. Ja. Så dere får gjøre det. Hvis dere ønsker mer Bull Battle med Simaris, så må dere ta også kommentere det. Ta også klipp på omgjengknappen, så har jeg blitt superglad. Så får du ta også ha en riktig god dag videre. Så snakkes i morgen med en ny video. Ok?
Ha det bra. Det kommer, det kommer.